Av og til så kan vi møte på mennesker, gjerne godt voksne mennesker, som forteller at de har trodd på Jesus hele livet, men de har aldri følt seg god nok til å kalle seg kristen eller gå i kirka. Og så kan jo vi som kristne og som kjenner evangeliet tenke at det går an å misforstå så fullstendig. Men kanskje skulle vi heller tenke at hvordan kan vi som kirke og kristne ha kommunisert så dårlig? Det er jo ikke mindre enn tragisk at mennesker holder seg borte fra menighet og det kristne fellesskapet for at de tror de ikke er gode nok. For at de tenker at det er en standard de må leve opp til for å kunne få være med og få komme inn. Jeg tror det finnes tre typer kristendom. Det er lovisk kristendom, det er lovløs kristendom, og det er levende kristendom. Og den loviske, den finnes også i to utgaver. Du har den som sier det at dine gode gjerninger bidrar til din frelse. Det som mormonerne sier at du er frelst av nåde etter alt du kan gjøre. Det vil si at du gjør så godt du kan, og så ordner nåden resten, forhåpentligvis. Men det er egentlig ikke kristendom i det hele tatt. Den andre formen for lovisk kristendom som vi kanskje ofte har støtet på, det er den som sier at du er frelst av nåde. Men nå når du først er frelst, så har vi en ganske streng lov som du må følge så du ikke kan miste den frelsen du har fått. Jeg husker en predikant som har møteserie på en skole jeg gikk på en gang i tida. Og han brukte den første vekka på å forkynne evangeliet, rent og klart. Og neste vekka så forkynte han loven for de nyfrelste, sånn at de mistet alt i helhets mot det. For nå har du vært i kristen, da må du være sånn. Og reaksjonen på en sånn lovisk kristendom, det blir ofte lovløs kristendom. For da gir man opp lov og bud og regler, og så setter man igjen med en slags rituell religion som har veldig liten betydning for hverdagslivet for øvrig. Jesus tok jo min straff, så da spiller det ingen rolle hvordan jeg lever livet mitt. Men både den loviske og den lovløse kristendommen har egentlig felles gudsbilde. For Gud er her en slags himmelsk politimann som lager lover ut fra eget forgodtbefinnende og blir fornærmet når vi ikke etterlever hans regler. Men sånn er det jo ikke. Guds bud ble ikke laget for å beskytte Gud, for å tilfredsstille han. De er laget for å beskytte oss. Når Gud reagerer for synd på synd, så er det fordi synda ødelegger oss. Den ødelegger det som Gud elsker. Både når vi synder mot andre, og når vi synder mot oss selv. Og jeg har sagt det før, synd er ikke alt det artige som Gud ikke liker at vi gjør. Synd er det som ødelegger oss, som vi tror vi liker. Og så har den loviske og den lovløse kristendommen en ting til felles. Den virker ikke. Eller i hvert fall så virker den veldig dårlig. Loven, den virker litt som et gjerde. Hvis du gjerder inn budskapen, så begrenser du mulighetene de har til å finne på ugagn. De kan bryte seg gjennom gjerdet, men det har noen konsekvenser. Så kan du holde kua på plass med gjerdet, men gjerdet forandrer ikke kua. Og det er det som er lovisk kristendom. Den lovløse, den tar bare bort gjerdet. Da fjerner du kanskje smerten med å bryte gjennom gjerdet, men konsekvensene av å havne i potetåkeren eller ut på motorveien, den er den samme. Og de fleste religioner har det til felles, at de lager et gjerde rundt folk for å kontrollere oppførsel. Men Gud, han er ikke en sånn moderne bonde som setter opp strømgjerde rundt krøttera sin. Han er en gammeldags bonde som plasserer en gjeter i flokken. For da trenger ikke flokken å gå rundt langs gjerdet og se om de finner noe høl. Da følger de gjeteren. Da er de ikke så opptatt av det gjerdet. For gjeteren,
Han fører ikke flokken dit de ikke skal. Ja, Gud, han er faktisk bedre enn en gammeldags bonde. For han gir oss en gjeter på innsida. Den hellige ånd som forandrer oss. Som virker i oss, som gir oss loven i hjertet, heller enn på papiret. Guds gode rammer for oss, hans bud og ordninger, er ikke gitt oss for å gjøre livet vanskelig, selv om de av og til gjør det. Det er ikke laget for å finne ut hvem det er som er god nok til å kalles kristne. De er gitt oss fordi at Gud vet hva som er best. Han vet hva som ødelegger oss, og han vil beskytte oss. Gud er ikke en himmelsk politimann. Han er en himmelsk far som elsker sine barn og som reagerer med vrede mot det som skader hans elskede barn. Og når du skjønner det, så blir det ikke frykten for straff eller konsekvens av synd som blir det som motiverer eller kontrollerer det. Da er det synda sjøl som blir utålelig. Når du følger gjeteren fordi du vet at gjeteren elsker deg, og du stoler på han, da trengs ikke gjelde. For gjeteren han fører deg dit du skal, og du følger han. Når du lever i fellesskap med Jesus, når den hellige ånd får skape sine frukter i deg, så er det ikke bare en kontroll av utvortes handlinger, da blir det en forvandling på innsida. Og det er det som er den levende kristendommen. Derfor så kan Jakob si at troen er død uten gjerninger, for en levende tro vil gi seg utslag i gjerning. Ikke fordi at du tar deg sammen og presterer, men fordi Gud gjør et under i deg. Ikke fordi du strever innenfor lovens gjerde, men fordi du lever i lag med gjeteren. Da er det ikke et gjerde som ikke gjør noe med kua, men da gjør du faktisk noe med kua. Og Paulus sier i Romerne 8, så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. For åndens lov som gir liv, har i Kristus Jesus gjort deg fri fra syndens og dødens lov. Det som var umulig for loven, siden den sto maktesløs fordi vi er av kjøtt og blod, det gjorde Gud. Han sendte sin egen sønn som syndoffer, i samme slags kjøtt og blod som syndige mennesker har, og holdt dom over synden i oss. Slik ble lovens krav oppfylt i oss, som ikke lever slik kjøttet vil, men slik ånden vil. Tim Keller han oppsummerer evangeliet slik. Vi er mer syndige og fulle av feil i oss sjøl enn vi noen gang tørs å tro. Samtidig så er vi mer elsket og akseptert i Jesus Kristus enn vi noen gang tør å håpe. Det er ingen som er god nok til å fortjene Guds nåde, men alle kan få den ufortjent. Må Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.